Kanskje at det fortjent med 1-0, kanskje? Vi nesten der, ja. Greit å se det, men det er ikke skjermen. Så du hvem som skårer Sindre? Så du hvem som skårer? Jeg er ikke så nøye, men vi ser rett på oss. Finn ut rett på oss. Du vær. Er det andre gangen jeg har hatt det sånn? Nei, jeg setter deg inn. Tverligger. Då är det paus. Det är så. Det är paus. Då stoppar. Vi ska spela pissen nu eller inte? Det skal være artig å se det på film, det er så liten skjerm, vet du, de ser ikke. Men det var noe enda bra da. Det er ikke over. Ha bra, keeper.
Ja, vent, hvem er min mor? Han er fra Super. Og Witcher. Ah, hvor jo? Han er fra Australien. En gang. Åh, det var... Og på Narbo. Du har ikke sett på var. Du kan vinne vi har på i kveld. Ja, ja. Det var rett på. Rett på. Men takk, ja. Det er gult. Nå var det han som... Ja, nå er det mange, ja. Jeg gikk tur inn på Vågstranda en dag, på høyre siden av veien, og en av telemastra der. Der så jeg verdens... Nei. Varfjell, da. Ja, det er det så populært nummer på Varfjell. Det er jo gamle drap. Forstår du etterpå, jeg. Det er noe jeg har hatt noe oppløp her. Det er så lite, ja. Ja, det er 47 minutter, ja. Hvis de ikke har en mål borti, da er det noe svar. Kom igjen! Nå kunne jeg få et mål. Det blir nært nå. Den kommer i hvert fall. For at det liksom var sånn at Vårfjell er liksom tapt sånn uavgjort-kampen. Helt til slutt med dette to ganger nå. Så hvis det kanskje kan ha litt flaks for en gang skal. Men det er ikke ro over. Ja, nå ble det sånn. Hva er det, ja? Ok. Hva er det? Hvem var det, man? Han ble kjute. Det er så galt! Hva er det som skjer når jeg er på her? Temperament. Ja. Alle ute her! Nei, det spiller ikke så stor rolle nå, da. Oi. Ja, det var, vi får litt dramatikk. Som regel ikke hjelper. Nei, det er ikke det. Ja, det har ikke så mye å si.